Jeg heter Sigve, og jeg valgte å døpe meg som voksen. For meg var kirka lenge et stillerom som jeg brukte når jeg bodde i utlandet, blant annet. Og der var kirka alltid åpen. Det var godt å bare være i et rom og være stille når man bor i kollektiv med 7 andre mennesker. Så har man litt behov for det, og da var kirka det rommet for meg. Men det tok tid fra kirka gikk fra å være et rom til å være noe mer enn bare et tomt bygg, da. Det var noe jeg måtte utforske og finne ut av hva jeg mente og trodde på. Og da ble Den norske kirke en plass hvor jeg kunne utfolde meg og finne ut av ting og snakke med folk og lære. Og ja, ble dåpen en naturlig del av det, den veien. Dåpsdagen var jo en gudstjeneste, men det var på kvelden. Og så dro vi ut etterpå og festa videre. Det skjedde jo stort sett det samme som skjer med barn når barn døpes. Det er noen endringer. Ja, vi gikk opp til døpefonten i samla flokk, jeg og fadderne mine. Og så var det den dåpsliturgien. Fikk vann på hodet og sa hva jeg het. Og sa ja til å bli del av kirka. Jeg tror ikke det har endra meg som person på den måten. Men det er en måte å si at jeg hører til kirken, jeg er kristen. Det var fint.